Hei! Hei! I dag skal vi fortelle litt om historien til meg og Caroline sammen, hvordan vi møttes, ting vi har opplevd sammen, og hvordan vi endte opp her i Siljan. Ja, for hvordan kan det egentlig ha seg at en jente med null interesse på sport, og spesielt ikke fotball, treffer en som spiller fotball i tippeligaen, og i tillegg finner ut at hun ønsker å dele livet sitt sammen? Ja, for det er ingen hemmelighet at du kunne nesten ingenting om fotball når vi møttes. Du kunne ingenting om fotball. Du visste ikke at du var dommer på banen, og du kunne ikke offside-regelen, men du har lært det nå faktisk. Jeg lærte det nå. Vi møttes første gang i Slottsparken. Det var vel egentlig Hugo og Ronaldo som møttes i Slottsparken. Ja, men det var uansett kjærlighet ved første blikk. Mellom Hugo og Ronaldo. Men du spurte om nummeret mitt. Sånn jeg husker det, så var det du som spurte om nummeret mitt. Uansett, vi begynte jo å date, og Lars Christian pleide å plukke meg opp i verdens guleste cabriolet. Den var jo dødskul. Den var jo ikke kul. Hallo, alle snudde seg til den jeg kjørte ned med Bogstadveien. For den var kul. Gul bil var inn på den tida. Men uansett, de første datene planla jeg til punkt og prikke, og det var sånn tatt ut fra en klissete romantisk film. Eller ikke. På den første daten så foreslo du at vi skulle se på Borat og alle filmer. Og helt uten forvarsel, midt i filmen, så var det plutselig all over meg og prøvde å stikke tunga langt ned i halsen på meg. Nei, det er ikke sant. Det her var helt omvendt. Nei, det var jo ikke kutt var... ut. Nei, det sånn husker jeg i hvert fall. Det var du som plutselig lova meg. Ok. Den der kommer vi aldri til å bli enige om i så fall, for det der er bare tull. Men det jeg husker var at Hugo bæsja på teppet mitt. Ja, det husker jeg også. Det var, du hadde et flossteppe, og det ble en fin liten, litt sånn klissete kladd midt oppe på teppet ditt, og jeg var så stresset for at det aldri skulle gå bort. Ganske utrolig at vi egentlig fortsatte å date. Ja, egentlig. Men de neste datene ble jo faktisk ganske bra, til tross for noen små utfordringer. Jeg er jo ganske interessert i klær, så jeg var jo kanskje hakket mer jålete enn det Lars Christian var vant til. Og jeg husker spesielt godt en parktur vi skulle ha sammen. Jeg ante jo ikke hva jeg skulle ha på meg. Jeg brukte flere timer på å prøve å finne riktig antrekk. Og så viste det seg at jeg bomma totalt. Jeg endte opp i veldig høye hæler. Og fikk jo servert en ganske tydelig kommentar av Lars Christian da han plukket meg opp i den gule bilen sin. Men du så jo fantastisk ut da, og med en gang vi ble kvitt deg i hele landet, så ble det en kjempehyggelig dag der du fikk møte alle vennene mine for første gang. Ja, fra den dagen så hang vi jo sammen nesten hele tiden. 1. juni 2007 var vel den dagen der vi ble offisielt sammen. Da hadde vi vært på San Leandro og spist tapas, så skulle vi på kino etterpå. Men det ble litt for mye vin, som det pleide å bli når vi var der. Så vi bestemte oss for å droppe kinoen, og så dro vi på Nikolans sønn. Og etter mye frem og tilbake der, så ble vi offisielt sammen. Og du fikk vel kalle navnet Karoklin etter den kvelden? Jeg fikk det navnet den kvelden, og det henger faktisk litt ved enda, da. Senere det samme året så følte vi at det var på tide å planlegge vår aller første reise til utlandet sammen. Og Lars Christian foreslo jo Milano, og da tenkte jeg, herregud, der har jeg funnet drømme om, da vi har med det på shopping, det er jo helt utrolig. Man drar ikke til Milano for å shoppe, man drar jo til Milano for å se AC Milan spille fotball. Ja, og det gikk jo opp for meg litt etter hvert da, for jeg endte vel opp med en handlepose fra H&M med en skinnjakke, tror jeg, det var vel det jeg handlet meg. Kinnjakke fra H&M var ikke det eneste jeg endte opp med etter den turen. Jeg fikk jo blærekatarr i tillegg, fordi toalettfasilitetene på San Siro var rett og slett helt elendige. Jeg har jo verdens minste blære, og jeg holdt jo på å tisse meg, så jeg måtte gå på do, og det var bare et eneste stort sementhull i bakken. Men må man, så må man. Blærekatarr eller ei, vi hadde en kjempefin tur, alt i alt, og Lars Christian blir jo som et barn på julaften når han fikk se Milan spille live, så jeg ble jo mulig enda mer forelsket i han etter den reisa der. I mai 2008 så fant jeg ut at jeg skulle spørre Caroline om hun ville flytte inn hos meg. Hun bodde jo bare på et lite rom på 13 kvadrat. Det var en leilighet.
Det var et rom med en hems på og kjøkken og bad. Ja, det var knøttelig. Det var så vidt du kunne snu det der. Men det var en liten hake da. Ja, lillebroren din bodde hos deg. Ja, så det ble jo litt tangt. Så vi bestemte oss for at det var en som måtte gå. Og det ble Rasmus. Ja. Denne vinteren i 2008 så reiste vi på vår første ordentlige ferie sammen. Vi hadde hørt veldig mye bra om Thailand, så det gleder vi oss veldig til da. Men 14 dager i Thailand regnet fullstendig bort. Da fant vi ut at vi rett og slett måtte drive litt sightseeing, så vi leide oss en scooter og dro for å se på the famous Chongfa Waterfall. Det skulle vist nok være en helt sinnssyk foss langt inn i jungelen, men for en sunnmøring så var ikke det der noe annet enn en liten bekk. Skuffelsen var med andre ord stor, men vi fant jo på veldig mye annet fint. Vi spiste mye god mat. Hørte på mye god musikk. Fikk skreddersydd klær. Og bleika tennene våre neonhvite. Etter en litt mislykka ferie, så følte jeg at vi trengte en liten opptur, så jeg bestemte meg for å fly til det. Det var veldig uventa, men så romantisk. Ja, men jeg klarte jo likevel å åpne ringenska opp ned. Det var jo bare søtt. Men før jeg fridde til det, så fant jeg ut at jeg skulle ringe Tommy for å spørre om lov. Det vet jeg, han ble veldig glad for. Hadde du sett bicepsen til Tommy, så hadde du også gjort akkurat det samme. Svaret ble selvfølgelig ja! Og frieriet, det fant jo sted i februar, og i mai det samme året så opprettet jeg bloggen fotballfrue.blogg.no. Jeg var jo selvfølgelig i full bryllupsmodus, og jeg tok dere jo med på hele planleggingen fra A til Å og absolutt alt imellom. Vi bestemte oss for å gifte oss i Sverige, og vi booka Krokstad herregård. Alt var jo planlagt ned til minste detalj. Det var mat, det var kirke, fotograf, vi hadde sendt ut bryllupsinvitasjoner til 100 gjester. Og så gikk plutselig herregården konkurs, og da våkna Bridezilla. Og alt det her skjedde jo kun 3 måneder før vi skulle gifte oss. Og da var det selvfølgelig ikke et eneste lokal å oppdrive. Men plutselig så viste det seg at Helsnes fikk en avbestilling akkurat den datoen som vi trengte. Så da ble det bryllup allikevel, og vi feiret 3 dager til ende med venner og familie, og det var helt fantastisk. Senere det året så dro vi på bryllupsreise til Maldivene, et paradis på jord, og vi likte oss så godt at vi dro tilbake også neste år. Vi er veldig glad i å reise sammen, og begge har jo reist en del i løpet av livet. Jeg har blitt helt grekofil etter å ha vært en del i Hellas sammen med både venner og familie, så da Lars Christian fortalte meg at han aldri hadde vært i Hellas før, så måtte jo selvfølgelig neste ferie gå dit. Vi dro til Karpathos og besøkte Olympus. Og der havnet vi på en restaurant som tvang oss til å bli værende der helt til vi hadde spist opp et helt fat med lokomadus. Vi spiste sikkert 50 stykker. Men vi likte oss så godt der at vi reiste tilbake 3 år senere, så i fjor så var vi i Lefkos sammen med familien min. Hellas var fantastisk, men det var også Mexico. Og Tyrkia var også veldig bra. Sommeren 2013 så fylte Lars Christian 30 år, og da hadde jeg veldig lyst til å gjøre noe spesielt for han. Han er veldig glad i sykling, noe jeg egentlig aldri har forstått meg på, men jeg booka likevel en tur til Frankrike og la opp en rute som gjorde at vi kunne følge noen av etappene i Tour de France. Vi startet i Cannes, der vi leide en bil og kjørte til Annecy, der vi fikk hilse på rytterne og ikke minst Dag Otto Lauritzen. Så kjørte vi til Kjærlighetens by og fikk med oss siste etappa og hadde noen fantastiske dager.
Det var virkelig et fyrverkeri av en ferie, og jeg forsto faktisk litt mer av sykkelgalskapen fra da. Akkurat i året her så gikk jeg jo faktisk gravid med Nelia, så det gjorde hele den sommeren litt ekstra spesiell. Det var jo faktisk den siste ferieturen vi hadde sammen før vi ble tre. Men la oss spole tida litt tilbake her, for det er utrolig mye som har skjedd disse årene her som vi kan snakke om nå. I 2011 så skrev jeg jo blant annet under for Odd. Ja, og det førte til at vi måtte flytte fra Oslo og inn til Skien, eller nærmere bestemt Siljan, hvor vi kjøpte et hus og ble huseiere for første gang. Her trives vi veldig godt, og vi har fått venner for livet som vi er utrolig glad i. Det var året da vi hadde vår fineste opplevelse sammen noensinne. Vi ble foreldre til lille fantastiske Nelia. Og hun er plutselig ikke så liten lenger. Hun blir snart 2,5 år og er en liten gledesbreder og en charmør. Hun har gjort livet vårt rikere enn vi trodde var mulig. Siden vi bare har positive erfaringer med Nelia og det å være foreldre, så har vi tenkt, hvorfor kan vi ikke bare få en til? Ja, det stemmer. Jeg er gravid, og den 4. september skal 3 bli 4. Og her hjemme er det en liten jente som gleder seg veldig til å bli storesøster. Jeg er allerede halvveis i svangerskapet, og jeg har gledet meg til å fortelle dere det her kjempelenge. Men samtidig så har det vært både fantastisk og veldig spennende å bare holde det helt for seg selv og for familien. Men nå ser jeg frem til å dele resten av reisen vår med dere, og jeg håper dere vil ha gleden av å følge med videre.